melding om til Adams handelsskifte, så døde sjeler ei paradis skulle miste. Men med mynter kjøpes ikke Gud, han nøye skal med hellige bud. Bemerket fort ble det nye lære, sies her skal til fru Ingers ære. Entusiasme! Stans der, Olav Engelbretsson! Kunne vi ikke seilt forbi uten å rane en stakkars hjelpeløs enke nok en gang? Jeg vil ha tilbake det de urettmessig har tilranet dem. Jeg vil kun ha Guds rettferdighet. Deres Gud må være meget forhjertet. Det får være deres mening. Men de og deres svigersønner har motarbeidet meg på alle måter. Vi passerte Kong Øysteins havn og så Østeråt kneise ugudelig mot himmelen. De er ikke bare en simpel røver. De er også en morder. Mine svigersønner, jeg ba for Nils Lykkes liv for mine barnebarns skyld. Men de tok hans liv og hans gods. Jeg ville bare inngi han ditt frykt, fordi han trosset meg. Og ville gifte seg med sin svigerinne, deres datter Lucie. Dette med Lucie var det enighet om. Men de brukte dette som en brikke i deres maktspill mot meg. Jeg vil ikke stå til rette for dem. Selv om vi i stundom har kunnet tale sammen, har de og deres svigersønner i all sin ferd motarbeidet meg, krenket meg og stjålet mine eiendommer. Jeg har et vel av ankepunkter mot dem, og skulle ikke jeg kunne bruke min rett til en feide mot deres Østeråt? Jeg bryter inn i disse villfarne tider, der feider var adelens lovlige midler. Tilrøve seg makt over gods og gull hos andre og få egen kiste full. En sjørøverlov vil jeg fristelsen kalle. I den lot biskop med flere seg falle. Onde munken Luthers vranglære. Hva kunne jeg, en stakkars enke, verge meg mot den sterke vilje til endring? Med mine svigersønne, Nils Lykke fanget i kjærlighetens garn, Vincents lunge i kongens nett. Og de erkebiskop som deres lømmel. Hva kunne jeg, en hjelpeløs kvinne, gjøre? Hjelpeløs? Det vil jeg aldri kalle dem. Jeg mistenker dem for at de ser muligheter til å tilrane dem bort fra klostre og kirker. Luthers lære har overført makten fra kirken til den verdslige elite. Han har dessuten forlatt sølibatet. Trykkelig avstand fra alt hat og all vold, både før og nå, og fra alle religioners overtramp.
I dag hører vi Guds bud om å møte hverandre med nåde og lære av det opprinnelige budskap som Kristus sier. Don't undo.